Onsdag 22. november gjennomførte tre kunstnere for første gang en live paint mapping konsert på Gamle Munch-museet. Mens publikum ser på, skaper maleren Jules Gossart et verk i stor format. Kunstner Ja Dupont Castro komponerer samtidig med videobilder som vises direkte på et stort lerret. Samtidig lager DJ Øyvind Mathisen musikk til duoen med sine kreative komposisjoner. Og så har vi laget et slags felles samarbeid hvor de driver med en form for digital kunst og organisk kunst i en symbiose. Og så står jeg på siden og på en måte lager musikk da, til det. Mathisen får et nytt perspektiv når han samarbeider med andre kunstnere. Noen ganger så funker det jo ikke da, sant? Når man arbeider med folk. Andre ganger funker det, så det er spennende å se hvordan det går. Dette synes jeg fungerte veldig bra. Begge kunstnerne blir inspirert av å møte nye mennesker. For meg, art is very much about meeting people and meeting other artists. What I love is to enter into their world. For example, with Jules, I really had to dialogue, to try to understand how he sees art, how he sees painting, what it is for him, so that I can accompany him with my lights.